Det er bra om ikke større enn hva vi hadde i går. Jo, det var bilen som går inn her, og så lite. Få se hvor det går. Ja, la bare gå. Det kommer jo ikke blant her, da. Jeg kjente det var bra. Åh. Jeg tror det er noe bedre og fast. Tror du det? Ja, da. Den på med å videre de fiske. Jeg holdt på en bort i en halv time og gå kjørt. Og slatt. Jeg skal prøve å løfte henne litt grann fra botten. Vær forsiktig. La hun bare ikke gjette seg ned. Ja, men den er bra den her. Jeg tror det her begynner pers. Så tar du i stampene i kassene og setter dem bak i båten, så har plass å gå frem og tilbake. Ja, det skal jeg ikke. Hun snur jo båt. Jeg vil ikke opp. Det er bare 11 meter her. Åh. Det er romsatt i kjøen, hvis du ser. Ja, men hun ligger ikke med kvitsida opp. Hun ligger nesten bare ned. Jeg kjenner med en gang jeg begynner løftet på seg her nå, så røkker hun seg ned igjen. Det er et beist i alle fall.
Nei, men hvis du får hekta den i kryssholten, så holder jo tauet. Jeg tror tauet er tjukt nok. Det svir i ryggen. Da svir du. Skal ikke få sånn her, at du får litt mye tatt, men du vet ikke. Men du er litt greit da, nå. Ja, det har du rett i. Men du er litt greit da. Kobben du har bort? Ja, kobben har jeg fått på. Nå begynner hun å løfte seg fra botten her. Nå blir det snus når jeg får det. Hvor tung den er da? Ja, men altså, for å kjøre den, han går så jævlig fort. Nå kommer han. Vent, kan du se halvveis nå? Oi, satan! At vi skal få det inn, ja. Den her skulle du ordnet klart for lenge siden. Ja, men nå vet jeg ikke hvor vi får å vinne den. Vi får å vinne den. Jo da. Død. Jeg setter henne under kjeften, så løfter vi henne. Under kjeften? I under kjeften. Fra inn i munnen og inn der sånn. Neste, altså den veien? Ja. Det hadde bare vært flyttet her. Jeg var ikke helt ferdig. Søk på. Satan. Skal ikke snu riktig enda. Jo, det skal da. Å, satan! Fy faen! Hva tau er for kort? Der, nå har vi jo. Bare hold. Ja da. Å, kom igjen. Yes! Ja.
Pass på deg, du slår deg opp. Håper vi får like store på varen. Satan for kamp det der var.